Kjære alle sammen, på vegne av SINTEF så har jeg gleden av å ønske dere velkommen til hit til seminar. Navnet mitt det Svein Tønseth, journalist av bakgrunn og jobber til daglig som kommunikasjonsmedarbeider ved SINTEF. Dagens tema, Big Data, det jo blitt det nye store moteordet innen IT-bransjen. På godt og vondt. På godt for mange, her vil jeg tro, i alle fall skriver Teknisk Ukeblad, citat, skal IT-forskere få penger fra forskningsrådet eller EU, så er det en klar fordel å nevne big data i søknaden. Og hva så big data? De fleste vil si at det handler om en trend der store mengder digitale data gjennomgår omfattende analyser. Det kan åpenbart bety ulike ting avhengig av hvem man snakker med. TU skriver for eksempel følgende, spør du en lagringsleverandør, så handler big data om å lagre stadig mer og håndtere veksten som kommer. De som driver med analyser vil si at nå gjelder det å få noe fornuft ut av dataene samtidig som alt vokser. Og andre vil peke på sensordata som strømmer inn som den rene vårflommen, og at vi må forberede oss på enda mer flom. Vi jo samlet her i dag for å få litt innsyn også i tekniske løsninger på området. Jeg kan røpe at det kommer litt av det i foredraget fra SINTEF. Men primært så har vi invitert dere hit for å få diskutert gjennom en problemstilling som stadig flere blir opptatt av. Nemlig hvordan sikre at vi får til balansegangen mellom alle gevinstmulighetene og faremomentene som big data åpner for. Og som vi skriver i invitasjonen til dette seminaret, så ligger det store muligheter for gevinster innenfor forskning, samfunnssikkerhet og verdiskaping her. Men det ligger også fare her i form av overvåking, kommersialisering og invadering av privatlivets sfære. Og som noen av oss snakket om foran podiet her, vi skal ikke lenger enn til nærbutikken, og mange kunders indignasjon over at Coop kan se om vi kjøper leverpostei eller sigaretter, for å skjønne at det er lett å trå over det som mange føler er en grense. Ja, da skal jeg ha gleden av å introdusere første foredragsholder. Det med to stykker her, det en av dem som skal holde foredrag. Jeg presenterer like godt begge to. Erik Haukebø skal holde foredraget, og han jobber nært sammen med Mathias Doyle. De toene her har dere antagelig mange av dere lest om i Dagens Næringsliv. Det med barndomsvenner, og nå studiekammerater i Oxford. Erik studerer økonomi, Mathias computer science. Og sammen så har de utviklet det som kalles en tracking-plattform, og den heter Symfomi. Ikke symfoni, men Symfomi. Og hvis dere lurer på hva det her handler om, så har de laget en veldig elegant beskrivelse på nettstedet sitt, som jeg skal sitere før jeg slipper til Erik Haukebø. For der står det følgende. Det blir på engelsk der da. At Symfomi is an entirely new way to see your life, improve your health, and have more fun. Det hørte så veldig bra ut, spør du meg. Og nå skal dere få høre mer om det her. Vær så god, Erik Haukebø. Hei alle sammen. I dag skal vi snakke litt om selvmåling og hvordan våre data kan revolusjonere helsevesenet. Som sagt, så mitt navn Erik Holland Haukebø. Mathias Doyle sitter der nede. Vi har laget av Symfomi. Her Twitter-kontoen vår og detaljer der. Vi skal begynne først og fremst, hva quantified self? Det handler om tracking, altså sensorer. Det handler om hvor mange skritt du går, hvor hjerterytmen din, og teknisk alt som kan trackes. Det ble startet i 2007 av Kevin Kelly og Gary Wolf, som to editors i Wired Magazine i San Francisco. Det begynte egentlig når Kevin Kelly spurte på sin blogg hvordan type hjerteteknikker er det for å tracke, analysere og så videre. Og dette endte opp i en diskusjon, som da senere har blitt quantified self. Det handler rett og slett om vaner, progresjon, utforskning og mønstre i denne dataen. Det er bevegelsen quantified self er sammenlignet med Homebrew Computer Club, som var en hackergruppe på 60-tallet i Palo Alto, som senere har gitt oss selskaper som Apple. De er sammenlignet fordi dette er en mulighet hvor vi kan se et lite glimt inn i fremtiden på hvordan vi kommer til å engasjere med personlig data i hverdagen vår. Det er ca. 17 000 mennesker som identifiserer seg selv som quantified selfere. Men dette er de særeste menneskene som tracker de rareste tingene, sånn som at det er en danske som tracker hvor mye tåneglene hans vokser hver uke, og det er ikke så spennende for de fleste.
Men Pew Research Institute i USA fant ut i 2012 at det 70% av alle amerikanere tracker på en eller annen måte, og en femtedel av de igjen tracker via mobilen, og det det som spennende. Fordi tracking i seg selv... beklager. Dette her da mottoet til Quantified Self, hvis det skulle ha noe, fra Peter Drucker, en businessprofessor fra 70-tallet. What gets measured gets managed. Men det jeg skulle si at tracking ikke i seg selv noe nytt. Vi har hatt skrittellere siden 70-tallet. Mennesker med diabetes har brukt sine insulinpumper i flere tiår. Og hvis du vil sette tilbake historisk, så kan man se for eksempel Benjamin Franklin, Florence Nightingale og Sokrates med sin udødelige quote «The unexamined life is not worth living». Grunnen til at dette viktig nå, og grunnen til at dette har kommet tilbake og blir en del av alle våres liv, jo rett og slett fordi nå det tre utløsende faktorer. Sensorer billige, de overalt. Vi har datakraften til å analysere og gå gjennom dataen. Og det viktigste av alt, kanskje, at vi har det på mobilen vår. Mobilen vår har flere sensorer som GPS, akselerometre og kameraer og alt mulig. Og dette brukes da til å utøve Quantified Self. Men det finnes andre verktøy, ikke bare mobilen, sånn som den klokken som heter Basis, som jeg har på meg nå. Den tar konstant hjerte, eller pulsen din. Den tar svette, kroppstemperatur, skritt, kalorier, alt mulig. Og du har noe som heter en Fitbit, som så stort, som også en skritteller digital som sådan, som også tracker etasjer oppover, som man kan se. Men det som spennende her, at vi har verktøy. Dette fra Norden. Norge, eller ikke Norge, men Norden og Skandinavia svære på det her. Til venstre, så har vi, deres høyre, så har vi Bedit fra Finland, som rett og slett et lite belte du legger under madrassen din, for du legger deg, som tar hjerterytme, den tar REM-søvn og de forskjellige søvnfasene, fordi det vises at 60% av oss kommer til å ha søvnproblemer i løpet av livet, og det ønsker de å løse. Til venstre så har vi noe som heter Memoto, nå heter det Narrative, svensk løsning, som et kamera, så litt annerledes enn de andre, som tar bilder hvert 30. sekund gjennom hele dagen med GPS. Dette jo også en annen del av Quantified Self, som en digital dagbok, rett og slett at du ikke tracker manuelt, men at du får en dagbok med hva du har gjort gjennom hele dagen og årene som går. Microsoft har også gjort veldig mye forskning på hvordan dette kan brukes med mennesker som har hukommelsesproblemer, altså Alzheimer, demens og så videre. Og det vist at å ha disse bildene og den digitale dagboken vil hjelpe mennesker med disse hukommelsesproblemene og huske bedre, se om de har spist, tatt piller, hvem som har vært på besøk og så videre, og hjelpe dem rett og slett til å ha et bedre liv. Og så skal vi da snakke om hvordan kan helsevesenet komme inn i det her. Vi jo nå i et nytt steg i helsevesenet på grunn av det digitale. Før var det du brakk en arm, du gikk til legen, du ble fikset, og da du frisk. Problemet nå jo at vi dør stort sett av følgefeilene våre, altså de små uvanene vi plukker opp, sånn som dårlig mat, drikke, og de vanene vi ikke plukker opp, altså trening og bøker, for det handler også mye om det mentale her. Nasjonal helse- og omsorgsplan, som fortsatt relevant i 2015, som vi følger, har også sagt at kroniske sykdommer trengs hjelp fra flere instanser for å holde under sjakk. Dette jo naturlig hvis du ser på diabetes, at de som bruker insulinpumpe må tenke på hva de spiser og hvordan de gjør ting. Og dette vil nå komme inn i omtrent alle deler av livet. Fordi det også bevist at måling i seg selv, da snakker vi uten analysen, uten å se på tallene engang, det kan gi bedre valg og bedre liv. Og da kan du bare forestille hva som skjer hvis vi analyserer dataen, bruker dataen og gjør da algoritmer på dette her. For det handler egentlig om å lage de ritualene. Altså, det jo bevist at hvis du har bedre munnhygiene, kan du leve opp til 5 år lengre. Men likevel så bruker vi bare tanntråd uken før vi skal til tannlegen, og de 2 ukene etter vi har dårlig samvittighet. Med et rituale og Quantified Self, ritualer forresten en vitenskapelig prosess som du kan tilegne deg. Da kan du for eksempel få tanntråd til å bli på samme måte som å dusje med sjampo og ta på deg skoene når du går ut av døren. Rett og slett en naturlig del av livet. Og få 5 år mer liv, god investering. Og så vil vi også dekke at hvis du har data bakover, så vil du ha data fremover. Altså du tracker et år, da har du 1 år som data. Dette kan også pluttes fremover. Fordi som Machiavelli sier at hvis du vil forutse fremtiden, så må du konsultere fortiden.
Og det handler rett og slett bare om dataene hele veien, å ha den dataen og kunne endre da historien framover. Vi har også sett for oss et par steder hvor dette er naturlig å spille inn. Da er det hjelp for eldre og uføre. Vi må først og fremst dekke at teknologi erstatter ikke mennesker, men det kan hjelpe mennesker. Man kan for eksempel bruke en sånn klokke eller mobilen til å se om en person har falt. Ikke mistet mobilen, men se om de har falt, og da tilkalle naboer, familie og støttepersonale som leger. Man kan også nå, som kommer på markedet og kommer til å bli veldig vanlig fremover, er man kan forutse hjerteinfarkt. Fordi før du får hjerteinfarkt, så er det et par verdier i blodet som går opp. Disse kan nå ses, og da kan du få en advarsel timer og opp til dager før infarktet kommer, som betyr at du kan da få hjelp, eller passe på at nå holder du ting under sjakk og ikke blir for oppspilt, og rett og slett redde liv. Du har også hele kommunikasjonsdelen, altså teknologi har jo alltid vært om å kommunisere. Dette vil jo teknologien hjelpe, for det viser seg av de 1/5 i Pew Research Institute-analysen, 25% av de deler dataen sin med leger, familie og venner, som igjen da kan se om du gjør alt riktig og er rett og slett så aktiv som du bør være. Denne teknologien kan også brukes til at den eldre eller uføre kan bo lengre hjemme. Helsedirektoratet og Stortinget har jo nå begynt å satse på velferdsteknologi, altså teknologi som skal erstatte alarmknappene og skal planes med pasientjournalene og så videre for å gi et bedre liv, så dette her kommer nå snart, antagelig som et par år. Men vi må også huske at du kan jo putte opp farmors hjem med så mange kameraer og sensorer alt som mulig, og lage et George Orwells scenario, men det handler jo fortsatt om mennesker og hvordan vi kan hjelpe dem. Det neste er bedre oppfølging. For det første så snakker vi da om bedre oppfølging i folkehelsen, som vil gi færre sykedager og så videre, og alt som kommer med bedre helse, mer aktivt liv, som generell lykke og bedre liv. Så har vi også balansenivå. Hvis du faktisk brekker et ben, så må du til en fysioterapeut, og det er en lang opptreningstid. Da kan for eksempel de se på dataen din, hva du spiser, for det viser seg jo at enkel mat vil hjelpe deg raskere tilbake. Og de kan passe på at du er i riktig balansenivå gjennom hele oppfølgingen. Og så er det også en spennende teknologi som nå kommer snart, som er kineticen til Xbox. Altså Xbox-spillmaskinen har en liten boks, som har en sensor over hele rommet, og kan da se hvor menneskene er. Dette kan da brukes i samråd med fysioterapeuten, for hvis man ser bildet, så ser du personen i rommet, hvor vekten ligger, og da kan man ha preprogrammerte øvelser, som den som tar fysioterapi-teamene, eller teamet med andre lege helsepersonell, kan da komme tilbake riktig, gjøre øvelsene riktig, samtidig som at det ikke må til fysioterapeuten, og ha regningene som er oppfordret, eller kommer med det. Og da har vi også, hva er utfordringene med alt det her? Skal dette være offentlig, eller skal det være privat? Det offentlige har jo, om det er mulig å si det sånn, litt problemer på nett. Det har ikke vært de beste løsningene. Men det offentlige har høy sikkerhet. Vi stoler på dem, de har pasientjournalene våre, og de setter standardene for hvordan samfunnet skal være. Vi, jeg og Mathias, tror at det må være en plattform, altså må være én plattform. Du kan ikke gå hundrevis av steder. Og vi i Symfomi har en liten brukertest, for det handler alt om brukervennlighet. Hvis det ikke er brukervennlig, så bruker du det ikke. Så enkelt er det. Og vi har en test vi kaller mamma-testen, som rett og slett er, kan mamma bruke det? Utfordringen med et helsevesensystem er jo at nå skal farmor bruke det. Min farmor på 90 synes jo 2 fjernkontroller er et teknologisk mareritt, og det må deretter legges til. Så vi tror ikke at dette blir en revolusjon over natten, men en evolusjon når man ser at min farmor for eksempel, dårlig på iPhone, om ikke har en gang. Men når den nye eldrebølgen kommer, så vil de være vant til teknologi, de vil ha det, og de vil skjønne hvordan de kan bruke det, som igjen vil føre til høyere adopsjonsrater. Så handler det også om at du må være passivt. Altså du må være som å gå med en klokke, for det er det mange som gjør her allerede. Har du en klokke, gå med noe i lommen, bruk mobilen, rett og slett fordi du kan ikke sitte og gjøre ting manuelt hele veien. Det handler også om at vi vet jo hva som er galt. Vi vet jo at du ikke skal røyke, likevel så gjør mange det. Så du må ikke være en livsomvelding bare å bruke et sånt system. Du må kunne gi deg bare steg hele tiden og motivasjon til å fortsette. Små endringer som til slutt ender med de store. Og det er der det ligger. Vi tror også
på at dataen, sånn som vi har løst vårt system, er at data må snakke sammen. Alle de tingene dere så i sted, altså de devicene, de kan snakke med vår plattform, for eksempel, og gi deg, denne har bestått bestemortesten, enkel kalender, du ser hvor du har vært, du ser hva du har gjort, og dette kan da gjøres prediksjonsanalyser på. Vi tror også på at et system som her bør til en viss grad, for alle disse sensorene er jo laget i Asia, USA, og følger ikke nødvendigvis alle de norske lovene, og vi tror heller ikke at det bør. Vi ser jo at det er større, eller større brukermasser i USA, England og de tradisjonelle teknologimarkene. Men i og med at data kan snakke sammen, så kan du for eksempel ta en plattform som vår eller andre, og koble sammen med pasientjournalene, sånn at staten ikke trenger å lage den løsningen, som ikke nødvendigvis trenger å bli så bra, men samler fortsatt alt på en plattform via at data snakker sammen. Men det viktigste med det hele er rett og slett at vi må huske hvorfor vi gjør ting, og det er for at pasienten skal ha det bedre, brukeren skal ha det enkelt, og det skal brukes, og det er det viktigste. Og hvis noen av dere synes dette har vært veldig interessant, så er det nå en app som heter Moves fra et svensk selskap, som dere kan laste ned på mobilen nå, og begynne lett tracking som skritt, GPS og hvor du har vært, og så videre, som er på stort sett alle app stores. Tusen takk for meg. Spørsmål tas tydeligvis ikke nå, men jeg sitter her etterpå, jeg er litt rundt, og der har vi mailen vår, og Twitter, og alt dere ungdommer bruker i dag. Tusen takk for meg.